Ok, gutta, hysj, hysj, jeg skal filme nå, jeg filmer nå, jeg husker filmer, ok. Yo, lads! Hva skjer? Velkommen til en helt ny video her med Kys. Jeg deler ut IP-en din, Tarald, med naboerne, og i dagens video, folkens, så... Tarald, hold kjeft, jeg tar ut og rannsuker deg. I dagens video skal vi ha Skybase, aka Kung Fu Bendik Fanboys, alle sammen. Vi skal ha Skybase, en spesialvideo. Tarald, kan jeg få ha den jævla introen min alene? Ok, jeg må ta den på nytt. Kjeften på deg, Tarald, jeg tar og dreper deg, ok. Yo, lads! Tarald, vil du bli ferdig i dag? La være! Tarald, la være! Jeg muter dere, jeg tar venner og satt innskyld snart. Jeg kommer til å be meg Dante i dosse. Jeg kommer til å hente Vestre som kan dosse deg. Jeg henter Vestre som kan dosse deg. Vestre Lunde, jeg skal ikke si navnet hans her. Men jeg ringer Vestre, så... Nei, hysj. Men ok, folkens, jeg må si... Åh, yo, lads! Hva skjer? Og dagens video kommer til å bli spilt på kanalen min, og... Sånn i vei, så skal vi da... Kan du, Tarald, la være, jeg kommer, bare gi meg en sjanse til å gjøre det, vi skal bli ferdig med serien. Vi kommer til å sitte her i flere uker nå. Hvor går kumelk fra? Jeg kunne expose Tarald i slutt. Men ok, ok. Jeg hørte jo hva Tarald sa. Han er fan av melkebil, vet du. Vi er her nå med Bug Heroes, Herpes og Leg Heroes, og det er Skybase. Bug Heroes, jeg tar quittelag, men det er Bug Heroes hoppet ut, for det var litt bugget mapper. Det er ikke, det er no mid, det er no mid! Det er Skybase, gutta. Gutta, det er Skybase, straight Skybase. Så let's go. Tarald? Markus, Tarald? Ja? Jo. Har noen tatt den der nøkken? Har noen tatt nøkken? Cool. Jeg tar nøkken, så. Gutta, jeg tror ikke han sykdom. Du er lag, jo. Nei, det er bad. Så folkens, hvis dere ikke vet det, så nærmer vi oss nå 7500 og jeg skal få et meetup snart. Lumpe kommer på meetupet, Markus kommer også på meetupet, på Tusenfrid, og Tara kommer også, folkens, så gjerne join oss det. Tara, jeg kaster litt av verden, Ivan. Du kaster litt av verden. Jeg kan ikke kjøpe meg en... Har vi tatt oss og hentet nøkken? Vent, hvem har nøkken? Hvem har nøkken? Det er ikke lavn. Nei. Det er tragisk, da får mye forstyr... Det er veldig mye vanskelig. Tara, kommer du? Men dere, nei, vi har ikke bygd så mye Skybase, men er det lurt å bygge ladders på starten? Jeg skal bygge straight up alle sammen. Jeg burde få den opp, men... Brisley, det her er lort. Går det an, egentlig? Er det gående mulig å bygge igjen? Vi kan spørre et lag når vi gir oss nøkken. Du, jeg ser bare helt av legger oss dør, sånn at man legger ut. Bare rip. Så vi bare tar den stuffen her nå, her borte. Oi, shit, jeg kan ikke rekorde. Ok, jeg tar for dere nå, sånn. Åh, jo, nei, jeg har tråd. Jeg tok av med. Vi selger... Wow. Sånn, hei! Det viser navnet mitt i chatten! Ja, jeg ser det også. De har patchet deg. De viser navnet vårt i chatten. Ja, ja. Suspekt, streamer du. Du må ikke si det. Vi må bare mene vekk det. Sånn. Ikke mob! Der er det også. Og kanon, gutta. Er det hype på ferie, eller? Ja. Ok, det er også der. Er det ferie? Nei, snart. Tarald, hvorfor må du være så dikk hele tiden? Jeg synes Tarald skal virkelig skal skatte kniven, ikke jeg? Jeg dropper armen din, jeg. Wow. Så det jeg egentlig tenker på nå, bare farme oss opp for det meste, tror jeg er det beste å gjøre. Og beklager for det dere der ute som var sånn... Vi tryer da, og liksom tror vi skal svette oss. Du, se på de begynner å bygge mot oss, det er så trist. Du, se på Adonert, du, se på hans spybilde, se på han. Oh. Hva faen var det for noe? Det var sånn det her er, følg med nå. Det var sånn. Se på han da, gutta, kom hit, se på han døde. Det var sånn superfast spybilde, jeg bygger meg straight up, så jeg er det nå. Hva er greier for det, sier du? Jeg er sånn no-shift oppe enda, sånn, så bare litt sånn... Ok, det gikk ikke så bra. Jeg tenkte vi bare sparer sårsene våre, så vi skal opp i base nå. Skal vi gjøre sånn at vi får ta bronze? Nei, men gull, etter vi har vært nede i midten? Nei, vi går no-mid. Så jeg tenker at vi går opp i Skybase på team, på 30. Altså 30 går på Skybase, så går vi til verden, så går vi liksom mot basen og kobber ned og tar dem. Så må vi finne en høyde som jeg gikk, bare gjette oss til en høyde. Nei, kom igjen ut. Jeg finner ut høyden på torket. Ja, vi gjør det. Tarald? Fosuk? Tarald? Det er Max Ryan det går an å bli, ass. Okay. Tarald, skriv i chatten om du er her. Tarald? Oi, det var vår stengde. Nei, vi er gul. Vi er gul. Hva er 125 pluss 69? Myta.
Jeg tror Tara mytet seg. Jeg tror Tara mytet seg, det var litt hyggelig. Han vet ikke selv. Tara, har du bare mytet, så jeg starter recording på nytt. Hva? Ja, det er, du må snakke, Tara, du må snakke, jeg tar recording på nytt, jeg orker ikke det. Ok, hva var 125 pluss 69? Vi kan spille chatten. Kan noen regne, hva da, Markus? 125 pluss 69. 125 pluss 69 for oss. Var det toppen av hele taket? Det er sånn. Det er ikke hvilket tak. Alle må komme ut. Ok. Er det ikke 194? Det ser, alle skal komme ut. Ok. Det ser den gule tingen der. Ja, oppå der. Tak og liksom det taket der, oppå der. Det skal gjøre vanen vår. Nei, jeg anbefaler vi tar hele det større taket der. Det hører jeg. Nei, det er mine etter der, så det er forskjellig høyde på det større taket. Hva skal vi gjøre der da? Nei, men jeg snakker ikke om det taket der. La meg bare vise deg taket. Ikke det gule, ikke det lille. Gli. Men det sto... Jo, det stemmer. Man skal gli. Ja. Hva er det egentlig? 125 pluss 69, det er som en gli. Ja, det er gli. Så vi trenger tre kobbebs hver, så tror jeg vi trenger noe rundt... Vi trenger bare ett kobbeb da. Nei, ja, vi skal på hvert hus og sånt. Nei! Vi skal ta de basene. Vi må komme oss fort opp, så vi får tatt en base i det minste. Tara? Ja. Du må begynne å spare blokk, så. Hvor mye blokker trenger vi hver, da? Sånn fem stack? Hva tror du? Det er jo så cirka to stack inn til midten. Nei, men vi må høyt opp. Vi skal ikke til midi, vi skal ikke til midi, men hvor høyt opp skal vi? 160. Ja, høyest. Nei, det er 125 pluss 169. To sekker, jeg tar jo kalkulator. Ok, nå er det ikke 164, tror jeg. Ja, det var det. Så vi bare kommer oss opp nå. Sånn. Sånn. 194, ja. 194 opp, ok. Så jeg tror hvor mye stekker har dere vært, gutta, med blocks? 1-2-3. Å, du må begynne å stekke opp, Tara, ellers rekker vi ikke hjemme. Da får du bare stekker. Sånn. Det er 4 stekker. Men skal vi ta vondstek bortover, eller? Nei, vi går straight up. Det er straight up. Det er Skybase, det er straight up. Vi må opp i basen her, så vi må lage en liten basic. Vi må lage en vei oppe, vi må komme straight up. Ok. Ok, jeg har nå snart 3 stacken blokker. Jeg tror det skal bli noe. Jeg kan kjøpe 69 stiger, og så kan jeg fyre 6 opp 69 blokker, så tar vi bare bronze. Ok, ja, det er greit. I Markus bransjen. 69 bronze tingene. Hvem er du, Markus? Hopp opp. Der er Markus, ok. Gjem bransjen. Nei, Tara, du må gjem bransjen, legger oss. Tara, dropp bransjen til han, vær snill. Bra, jeg er i foten. Bendik. Nei, Bendik er helt det. Så har du tok til bransjen hans? Nei, det kastet han ikke. Ok, sånn, Nei, jeg gikk opp igjen. Nice. Jeg står med blokken min her, for jeg er kule. Ja, da kan vi ta den bøggen. Hvem er Markus? Du er der borte, ja. Ok, da må vi konkurrere på den blokken her, da. Kampen og best connection. Ok, jeg tenker, hvor mye har du nå, Markus? Kan vi gå opp? Nei, jeg bare tenker vi 8. Nei, ikke gjør det. Markus stenger, jeg tør. Vi må skaffe snakk. Yes! Er det fortsatt, tenker jeg, må du drite, eller? Jeg får bransjen, nei. Bacon plan, men Da vet du. En jæsla retard. Da er det en tullegutt. Nice. Kan jeg begynne å bygge opp med Bendik? Hvor høyt opp, Markus? 69 blokker bare. 69 blokker opp? Mm. Ja, gå på toppen den taket skal være på, så går det 69 blokker opp. Markus, det er nok blokker nå. Hvorfor? Det var det som kjøpte spawnen vår. Der har du. Hæ? Sånn. Ok, vi stikker nå. Tara, kommer det. Tara. Ja, vi stikker opp nå. Kom, Markus. Jo, vi er klare. Det er ikke overfor. Det er waste og masse stuff. Du må komme, Tara, med en gang. Vi skal opp nå. Ok, let's go. Vi må vinne, altså. Ja, vi må vinne. Kom igjen. Vi må opp. Husk på, vi skal ikke defende bedden engang. Ja, men vi kan ikke tape, eller? Nei, jeg vet det. Tara, du må komme. Ta sånn telleblokkene, for jeg er ute. Ja, det gjør ikke noe. Du får blokk i andre base. Bare kom, fort. Tara, du får komme. Jeg er 194, sier jeg ikke det? Vi går to på hver base. 194. Nei, vi må holde oss samlet, det her skal vi. Vi må egentlig holde oss samlet hele tiden. Sånn. 60. Markus kommer opp, vi venter ikke på deg. Jeg måtte bare fikse ting, gjerne det. Ja, Markus kommer redder, så vi må vente på Markus, så slipper vi waste-blokker. Markus kommer redder, Sara. Der er det. Markus kommer redder. Sånn. Opp, nice. Sånn, da kommer vi oss herfra opp. Hvilken base går vi for først? Vi kan ikke gå for... Vi går for rød, det er de som pusher hardest. Jeg tror vi bør ta et rød base. Jeg tror vi klarer det. Hvis jeg bare tar og skifter litt sånn her... Tara, hvor er du, Skarl? Jeg er støkk. Støkk? Nei, nå kommer du. Det er kalkulasjoner. Perfekt. Ok, det ser ut som blått lag og gjør livet. Men vi er på taket nå, da. Det er vi bygget opp. Jeg skal vise deg når vi kommer til det. Men er det ikke snø på taket? Det er snø på taket. Det er ikke det. Det er snø på taket, jo. Det er ikke noe, bare prøv å glide her en gang. Det er på det taket bygde opp her, Ja, det funket. Ok, bare inn. Jo, men det er snø da, men du må place på blokk. Ja, det er bare sånn, det er sånn kort blokk. Ok, bare se om det ligger opp der, så bare kom med en gang. Mot rød, til høyre. Du må gjøre det. Nå kjører, vi må ta taket. Der står, se på han rød, han vet vi kommer. Hvis han er smart, så placer han blokker oppå der. Tror han er så smart da? Nei, du må gli. Vent på deg. Det er gli. Det er ikke det. Jo, det er gli. Jeg glei ned. Jeg kaster kobber i lufta, Daniel. Jeg klarte det. Jeg legger to kobber i høyden her, så du kan hoppe ned litt. Hva var det?
Jeg greide det da, tullegutt. Sånn, ok. Jeg tar bedden, Da, bed gone. Jeg trenger nytt cobble, ok, vi må få tatt med, Vi kan ikke forlate basen, Vi må være her. Vi fikk her flytt en base, det er nice. Sånn, litt iron der. Litt stuff her borte. Ok, kan noen begynne på vei opp igjen? Bare sånn fast. Hashtag terror. Er det noen som trenger iron? Ja, jeg trenger iron. Er det bare en igjen? Ok, det må gjøre meg siste her. Vi må kobbe oss til han siste her. Jeg kjøper ladders, så jeg kan bytte ladders. Han er her. Vi leker med han. Ikke drep han. Vi sperrer han inne. I finn trap. Ok. Ja, jeg har iron. Jeg har masse iron. Slå med hånda. Ok, jeg kjøpte 5 stykker nå. Han kommer seg ut. Han er stuck! Ikke drep han, han er stuck. Jeg spør om kanal. Du får shoutout hvis du sier kanal. Jeg spør om kanalen sin. Kanal. Vi må gi han shoutout. Kanal. Jeg gir deg shoutout. Jeg filmer. Gir deg shoutout. Bare hold dere unna, gutta. Jeg gir han shoutout. Mur han inne. Stakkars taper. Nei, vi sprenger han opp. Kan noen bygge seg til min, og så kobbe derifra? Vi må ha det til kobbe. Han er ikke lov. Det er ikke lov å ha han der i mer enn 20 sekunder, da. Nei, det er to minutter. Nei! Hvem kommer fri? Han kommer fri! Hvordan gjør han det, da? Nei! Åh, du drepte morra! GG! Så folkens, jeg vil si vi klarte challengen. Ble litt tull og sånt. Men vi klarte challengen som vanlig. Så nå har vi vi har spilt inn 4 videoer, så vi har tatt 4 av 100 wins. Målet vårt, så langt. Så neste video kommer på... Hysj. Neste video kommer på Tarans kanal, så gjerne gå og sjekke han. Gjerne sjekke en like, 302 likes fra målet. Så vi ses i neste video, folkens. Peace out! Minus 2. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.